Forhistorien for dette, det vi i dag diskuterer, er svært krevende. Det Stortinget og presidentskapet nå følger opp, er dokument 18, som hadde en tydelig gjennomgang med tydelige læringspunkter på hvordan Stortinget i fremtidige byggeprosjekter skal sikre både bedre forarbeid og bedre forankring. Det ble gjort endringer i forretningsorden før sommeren. Det ble vist til at man heretter vil involvere Statsbygg som i prosjekter over 300 millioner, men presidentskapet er jo også veldig tydelig på at det vil kunne gjelde i prosjekter under 300 millioner. Så vil jeg også si at det har vært en klar føring at man nå ønsker et reglement for leie- og byggesaker. Det reglementet er det vi behandler i dag. Det følger statlig sivil sektor med noen unntak. Vi har blant annet i den innstillingen og i det reglementet som vi foreslår vedtatt i dag, vært veldig tydelig på at vi ønsker en mye lavere sum før, hvor Stortinget skal involveres allerede før forprosjekt igangsettes. Og det er jo nettopp for å sikre oss, slik representanten Tetzschner var veldig tydelig på, at Stortinget trenger å involveres tidlig i denne type prosjekter. Og så er det også slik at presidentskapet mener at vi med dette regelverket nå får større tydelighet rundt hvordan vi skal håndtere prosesser fremover. Og det må være grunn til også å si at vi har hatt betydelig læring av det vi har vært igjennom med byggeprosjektet. Og dette regelverket, sammen med de endringer som allerede er vedtatt, og den bevisstheten det er i Stortinget rundt hvordan vi jobber med denne type saker med tidlig forankring, det mener jeg bør borge for at vi i fremtiden er bedre rustet for å gjøre denne type store prosjekter. Og så er det jo slik at finanskomiteen får jo alle budsjetter, altså Stortingets budsjetter og Stortingets administrasjonsbudsjett behandles jo i finanskomiteen, og gjennom der vil jo også finanskomiteen få innsyn i alle de mindre investeringsprosjekter som også Stortinget eventuelt vil igangsette. Takk.